Jan E. Hansen, hvor er vi nå, og hvorfor har du tatt oss med hit? Vi er på Plaza de la Minerva. Og som alle vet, er Minerva romernes, de gamle romernes visdomsgudinne, tilsvarende grekernes Athene. Og denne kirken her, det heter Santa Maria sopra Minerva, altså den hellige Maria oppå, eller over Minerva, fordi fra 1200-1300-tallet, da man bygde den kirken, så var man ganske overbevist om at man bygget den på fundamentene av et romersk Minerva-tempel. Det morsomme på en sånn plassa, som på så mange andre plassa, er at man har 360 graders unorisont til historien. Så bak meg her, så ser man det eldste man kan forholde seg til visuelt på denne plassen, nemlig en liten egyptisk obelisk. Og selve den obelisken er kanskje 3000 år gammel, har vært 2000 år cirka i Roma, men bare i 400 år, eller mindre enn det også, her på ryggen av Berninis elefant. Et påfunn. Ikke bare morsomt, men også et forhold til visdomsgudinnen Minerva, som gir navn til denne kirken, og som plukker opp også elefantens visdom, Egyptens land og rike, som Augustus underla seg. Så ser vi der baksiden av Pantheon, med all sin strukturelle mursten. Fra 1900 år siden. Og Pantheon var jo i ytterverkene prydet med marmorplater og bronseornamenter. Alt det er støpt om eller satt i gjenbruk. Men til gjengjeld ser vi murstenen som romerne jo oppfant. Massefabrikasjonen av mursten er romerne som finnes. Det hadde ikke de gamle egyptere, de gamle grekere, heller ikke de aller tidligste romere funnet på, men etter hvert så fant romerne på å massefabrikere mursten. Og det revolusjonerte byggekunsten. Ikke bare kunne man bygge en sånn enorm rotunde som Pantheon utgjøres av, men man kunne bygge mye annet, billigere, lettere, med mindre arbeidskraft, og man kunne bygge broer. Og broer var jo også akvedukter, vannveier inn til byen. Og nettopp inn til dette området av Roma, sørger Augustus, det vil si Marcus Agrippa, under Augustus' styre, for at det kom rent rennende vann allerede en 10-15 års tid før Kristus til dette området. Og man er inne med at for 1700-1800-1900 år siden, da hele Roma etter hvert fikk rennende vann, rent rennende vann til alle bydeler, nesten alle husvegger, at forbruket av rent rennende vann var ca. 1000 liter per capita i døgn. I våre byer i dag, der hvor vi har rent rennende vann, det ender vi med at det er ca. 300-400 liter per døgn per innbygger. Og denne enorme forskjellen skyldes jo ikke at romerne vasket seg mer, drakk mer vann enn vi. Det var badeanleggen. Og det første offentlige badeanlegg, termeanlegg i Roma, ble nettopp bygget bak det første Pantheon her, av Marcus Agrippa, med denne første tilførselen av rent rennende vann fra nordøst for Roma. Og her kan vi altså sånn sett se Romas historie i 360 grader, som jeg tror jeg sa, og denne kirken bygget på en tempelruin etter visdomsgudinnen Minerva, har helt siden 1200-1300-tallet da den ble bygget vært i Dominikanerordenens eie og drift. Og er det eneste interiør av betydning i Roma med gotisk preg. Og gotikken er jo
kjennetegnet av sine spissbuer, spissvolter. Ikke bare jeg, andre sier jo at Roma har mye av alt. Men gotikk har Roma nesten ikke noe av. Nesten bare interiør I denne kirken. Og hvorfor det? Jo, fordi 1300-tallet jo gotikkens glansperiode I arkitektur. Og nettopp på 1300-tallet var 7 franske paver på rad I eksil I Avignon. Og vi kan jo forstå at når byggherren bortreist I 2-3 generasjoners tid, blir det bygget lite, så 1300-tallet en slapp periode I Roma. Til gjengjeld ligger jo begravet her I Santa Marias Opera Minerva, den hellige kvinnen, Santa Catarina fra Siena, som har fått mye av hovedæren for at denne 7. paven av franske parad I eksil I Avignon tok til vettet på 1370-tallet, pakket kofferten, tok med seg Hofos dam og kom tilbake til Roma, selvfølgelig til Peters gravby, hvor Peters stol, den hellige stol, Romas bispestol, står, og derfor må paven være her. Og den hellige Katarina fra Siena, som ligger gravlagt her, reiste faktisk egenhendig, som bare noen og 20 år gammel, mann og 20, men da ikke mer, til Avignon for å tale paven direkte, og har altså, som sagt, fått noe av hovedæren for at den paven ventet tilbake til Roma. Hun ligger gravlagt her inne I denne kirken, men minus sitt hode og minus en finger. Man må til en fødeby Siena, til den store dominikaner basilikan der, for å beundre hennes innskrumpede hode og denne finger. 250 år senere, I 1633, her inne, vegg I vegg med kirken I Dominikanernes kloster, sto Galileo Galilei for inkvisisjonsdomstol. Sagt I 1633. Og det må jo avvente her, antar jeg, at han kunne hvis han skal atroverdighet, og sa freste, kan vi kanskje si, ut av som han sittet I dommerpanelet og sa «Epor semove». Den beveger seg allikevel, altså jord, I både sirkulasjon rundt seg selv og I bane I kosmos. Så når man kommer her på denne plassen, men på mange, mange andre plasser I Roma, så har man altså helgenhistorie, kjetterhistorie, sett med historiens øyne, og alt på et brett. Og det det morsomme og lærerike I denne byen, at enten vi troende eller ikke, men det hjelper å være det, så ikke historien fortid. Den levende minner og levende samtidshistorie. Det 3000 års samtidshistorie som vi samtidige med når det gjelder våre forgjengere. Om de helgener eller kjettere, eller hva de I sin tid var.